den karantene som gjorde at det ikke lykkes hjem. Og hjemmesykepleien sa at det beste for meg var å være hjemme og ikke komme på besøk, for at da kunne ikke de komme hjem inntil å ta vare på og skilte på det. Så dagen etter operasjonen så sendte jeg hjem taks og lå i 6 timer. Thank you.
her for frihet og for sannhet, greit nok. Men det er forskjellige organisasjoner, og det er i alles interesse å vite nøyaktig hvem appellerer for hvem, og hvem organiserer på Stortinget og når. For eksempel, Røde Luer er her hver lørdag, men så skjedde det at andre hadde boket lørdag for oss og kom hit med appellanter som var kanskje sannverdige, men sikkert fulle av stigma. I den forstand at de var etterfulgt av stigma. Og den stigma ble stigma av lørdagen på Eidsvoll plass. Men det var kun en eller kanskje to ganger de organiserte mennesker. Så den 18. er vi Oslo Marathon, og derfor blir det ikke noen demonstrasjoner her. Men 18. september, det er neste verdens, eller neste worldwide rally for freedom. Så vi vurderer kanskje å ha festen direkte på Sofienbergparken. Det skal sies, mange av dere trodde marsjen skulle til et annet sted, til Middelalderparken. Men Røde Luer mener at vi må gjennom folket, og vi må informere folket. Og vi gikk tur i den retningen forrige lørdag, og turen, marsjen til Middelalderparken, ikke bare er det er en trafikkvei, så det er biler og ikke folk. Men selve parken er alt for avsidesliggende, for at det skal være av interesse for Røde Luer å gå dit. Derfor går vi til Sofienbergparken blant folket. Men vi regner med at rundt klokka 8 så vil marsjen være ferdig hvis vi går sakte til Sofienbergparken, og da er folk frie til å gjøre nøyaktig hva de vil. Til og med besøke festen på Middelalderparken hvis de ønsker det. Som er organisert av Markering for frihet, og ikke av Røde Luer. Tiden renner ut før vi skal marsjere, så hvis det er noen av dere som har lyst til å si noe i mikrofonen, så er sjansen nå. En applaus til Petter. Alltid holde mikrofonen så jeg kan elske den skikkelig. Jeg har ikke skrivet noe tale eller noen ting. Men det Solveig sa her i stad, om ja, at du må redde deg selv, jeg har tenkt veldig mye på. Helt siden jeg begynte med dette her, så har jeg på en måte hatt problemer med å motivere folk. Altså, du skulle jo tro at alle som sto her var følge av motivasjon, og det er dem jo. Det er ikke at dere er dårlige folk, det er ikke det jeg prøver å si. Men ofte når jeg har gått i marsjen og sånn, så har det vært sånn der, folk har hatt veldig musestemme. Og jeg måtte skrike, kom igjen! La meg høre dere! Sant? Og så er det veldig mange som har spurt meg, Peter, hva er det vi skal gjøre? Peter, hva er det vi skal gjøre? Peter, hva er det vi skal gjøre? Og det er veldig hyggelig at folk har så mye tiltro til meg. Det er veldig rørende. Men jeg er bare en mann. Det er ikke Donald Trump som kommer til å redde dere. Det er ikke Svein Østvik, det er ikke Margrethe Salvesen, det er ikke despoter på hverken venstre eller høyre sida. Den som kommer til å redde dere, det er dere! Derfor råder jeg dere egentlig til å gjøre, unnskyld at jeg snakker veldig høyt, til å gjøre som de vidunderlige menneskene fra Bergen her har gjort. Lag plakater, lag klistremerker, lag flyere, lag små aksjonsgrupper, gå ut i samfunnet, snakk med mennesker. Mennesker er veldig nysgjerrige, og ikke diskriminere mot de som har tatt vaksinen sånn på samme måte som vi blir diskriminert. Jeg tror nemlig også de kommer til å skjønne at jeg har blitt grundig lurt.
Når det blir et evig skjør, altså for eksempel Israel også, så snakker vi om. Da skal jeg lese mandatet for dere. Rådeløs mandat er at det å styrke folkets evne til å reagere på maktinnehavernes bruk av politisk pragmatisme og propaganda, med informasjons- og demonstrasjonsarbeid. Røde Løer er en selvstendig og økonomisk uavhengig bevegelse og fremfører sin aktivisme med frivillig innsats fra de menneskene den representerer. Nå, demonstrasjon, det er en ting. En annen ting jeg har personlig gjort på vegne av Røde Løer, det er å oppsøke vaksinasjonssenter i Oslo på Grønland og dele ut informasjon, forsøke å redde mennesker fra å gå på denne genbehandling-eksperimentet. Og da er meningen å dele ut denne som de kan lese mens de venter på at det blir deres tur til å ta jabben. Og det er eneste sjans de har til å faktisk tenke seg gjennom. Jeg har måttet tåle ikke bare at folk sier å nei, hold deg unna, men at de har til og med kalt meg idiot når jeg er der bare for å gi dem en sjanse til å tenke. Bra, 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 bra.